Ok. Hva med Aftenposten? Da? Hvem har de sendt da? Jens Christian, den er til deg. Takk. Som et lite tegn på vår tillit og respekt. Nå har pressevisningen startet. Akkurat nå. 5 minutter siden. Spennende. Hva er det der for noe? De vil at jeg skal spille. Nå koker den, altså. Ja, hei, Jørgen. Ja vel? Men alle har kommet. Krishna Krishna Hare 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 Rama